OK. Se der. Boom. Så kult å se så bevart, liksom. Det er stilig, altså. Se her, da. Lyden av glasskår. Her var doene, toalettene, ser ut som. Og det bare fjellvegg bak der, liksom. Sykt. Doene borte, eller? Ja. Ganske møggent, da. Oi. Au. Oi, oi, oi. Se her, da. Oi. Så utrolig kult. Det er fett. Det ligger bårer og alt mulig, liksom. Dette var kult. Dette var virkelig verdt å krype gjennom det hullet for, altså. Hva må jeg si? Magisk. Ikke ofte man kommer over så spennende funn, altså, som det her. Veldig muggent her, da. Her skal vi ikke være lenge. Sånn first aid og sånn. Equipment. Wow, se her, da.
Olje. Det sånne flasker også. Så kult. Jeg kan si med sikkerhet at vi skal komme oss ganske fort ut herifra. Skal ikke være her veldig lenge. Det rått. Oi. Oh. Shit. Fy faen, det er så svær den var. Sinnssykt stor, altså. Beklager at jeg ikke har med meg mer lys, men ja, det får bli som det blir. Oi. Jeg har noen bilgreier, det er BMW. Oi. Også ledninger. Sjukt da. Dette var dritkult. Bare går det går, ja. I am in heaven right now. Renner det fra taket. Oi. Oi, se på stolene. Mange år før de stolene der ikke har noen sete lenger. Faktisk. Jeg tror det er den sykeste bunkeren jeg har vært i noensinne. Helt sinnssykt. Ja, dette her er vel skytebane, dette her, kanskje. Det har vært skytebane her. Det må det ha vært. Det gir jo mening. Shit, se på de gamle flaskene her. Det er så fett, ass. Jeg henger til med noen nøkler her, ass. Fy faen, det er vilt. Er det sånn jule... Nei. Har du hengt opp for noe her da?
prøve å løfte det her, eller? Jeg sitter nå og drukker tredbør. Ja, der var vi. Yes. Det er det sykeste, altså. Der har vi vært. Der kom vi fra. Ok. Ja. Her har vi ikke vært ved. Nede da, her. Huff, ja. Så der har vi vært. Vi er helt sånn forvirret her. Det så svært her. Ja, vi må holde sammen. Vi kan ikke miste hverandre. Oi. Hva er det som skjer? Å ja. Oi, kjempekul da. Og den boksen der da. Oi. Så bra da. Kult ass. Se hva som står på treet her, Emma. Peace and love. Det var fint. Det var ganske fint her også. Faktisk. Thank you.